Dagens nest siste taler har vært stortingsrepresentant for Oslo helt siden 2005. Han sitter i finanskomiteen og kontroll- og konstitusjonskomiteen. Mange Israel-venner kjenner han best som leder for Israels venner på Stortinget fra 2009 til 2011. Ta vel imot Kristelig Folkepartis parlamentariske leder, Hans Olav Syversen. Ja, kjære alle sammen, kjære venner av Israel, og jeg tror også jeg kan si på vegne av de aller, aller fleste som står her, kjære venner av fred i Midtøsten. Det er et tankekors for meg at denne demonstrasjonen, denne støttemarkeringen, har måttet bli holdt hemmelig. Stedet hvor den skulle finne sted. Dette er Norge 2012, og vi er altså i en situasjon hvor man ikke kan offentliggjøre stedet for en støttemarkering, og hvilken fantastisk støttemarkering, verdig og balansert. Det er en stor glede for meg å stå her også. Mange av dere har som jeg et hjerte som banker for Israel. Og så er det veldig mange som tror at det betyr at man er motstander av noen andre. Det er ikke tilfellet. Vi ønsker fred og forsoning, men en fred som er basert på sikkerhet og trygghet for innbyggerne. Siden de 10 siste årene har det vel kommet rundt 12-13 000 raketter fra Gaza mot Israels befolkning. Mange av dere har sikkert også vært i de byene som er berørt. Jeg har selv vært der for et år siden, og det gjør et enormt inntrykk å se at man må bygge tilfluktsrom rett ved siden av sine hus. Man kan ikke ha normale skolebygg. Man må sørge for at det er sikkerhet som er i fokus hele tiden. Tenk hva det gjør med barnet sin. Det må vi også tenke på en dag som akkurat denne. Og så vet vi at det er mange på Gazastripen som også lever i frykt. Og måtte vi få en fred som gjør at de kan også få en lys framtid, det er vårt felles mål. Så er det et par ting jeg føler vi virkelig må understreke. For det første, det at Israel har rett til å eksistere, det kan aldri bli et forhandlingsspørsmål. Og la meg også, i forhold til den debatten vi hadde på NRK, hvis man virkelig mener at Israel er opprettet gjennom terrorisme, da bør man gå i historiebøkene og grave dypt, slik at man får en litt annen forståelse av hva situasjonen faktisk har vært. Jeg må også si at, og det er ikke kommet så godt fram, Israel har tatt kontakt med FN rundt 20 ganger før man gikk til aksjon mot Hamas og sagt til FN, skal dere ikke gripe inn mot det stadig økende rakettregnet. Det er ikke kommet svar. Nå må også FN bidra til at det settes fokus på det, slik at lederskapet på Gazastripen også forstår at verdenssamfunnet følger med på hva som skjer der, og ikke bare hva som skjer i Israel. Så er spørsmålet, hva nå? Det er noen som sier at dette liksom bare er en konflikt mellom Israel og Hamas. Men la oss ikke glemme at det er et større bilde. Vi har et Iran som forsyner Hamas. Det er kanskje et lyspunkt. La oss håpe det at Hamas nå kanskje vender seg mer mot Egypt enn mot Iran. Det kan gi
en politisk mulighet. La oss håpe det. Så vil jeg også si at det er ikke en konflikt, først og fremst det som har vært nå, mellom Israel og det palestinske folk. Det har vært en konflikt mellom Israel og Hamas. Og så berømmer jeg møtelederen her, Konrad Myrland. Jeg vet ikke om dere hørte han på ukeslutt før i dag. I samtale med en norsk palestiner. Det er jo dette som er veien å gå for å få en bedre framtid. En trygg framtid og en framtid som kan gi håp om forsoning. Nemlig, Konrad sitter og snakker med en norsk palestiner. Og dette er det som er tillitsskapende. Det er dette som kan vise en vei ut, og det er dette vi også må få opp i lederskapet. Men igjen, la det ikke være tvil. Israels rett til å eksistere kan aldri og må aldri bli et spørsmål om forhandlinger. Vi har også lyst til å gi ros til vår utenriksminister, som så klart har sagt ifra at Israel hadde en rett, og ifølge folkeretten har man også en plikt til å forsvare sitt eget folk. Det betyr, og det er ganske enestående, at det har vært et samlet storting. Et samlet storting som har gitt sin tilslutning til det utenriksministeren har sagt. Og så skal jeg også si det at jeg synes det har vært en bedre balanse i mediedekningen. La meg si det sånn. Det er forfriskende når nye korrespondenter kommer på plass. Til slutt. Det som står bak meg her, med Israel for fred, det er det som samler denne organisasjonen som står bak støttemarkeringen. Det tror jeg vi alle kan gi vår tilslutning. Så tror jeg, som jeg sa i begynnelsen, det må også være min avslutning. Vi ønsker fred for Israel. Vi ønsker fred for folk i Midtøsten. La oss håpe og be om det. Takk.